Gratulerer, Sigrid, årets spellemann. Hva syns du om det? Tusen takk. Det er sjukt stas. Og nei, det her er en fryktelig stor dag. Og jeg er glad for å være hjemme med familien min. Og ja, nei, det er bare en stor ære. Men det er lov å si, du er jo ganske ung fortsatt, Sigrid, og har fått utrolig mye til allerede. Hva tenker du om det? Oh, nei, hva skal jeg si? Jeg får ikke gjort noe med alderen min. Nei, det er sprøtt. Og det å vinne årets spellemann på debutplata mi. Det er fryktelig stas, og jeg gleder meg bare til fortsettelsen. Men hva betyr det for deg? Det er jo kanskje noe av det største som kan skje. Og det er en pris jeg har drømt om å vinne siden jeg begynte å skrive musikk. Alltid tenkt at det er liksom det er det største. Så det at det skjer nå er surrealistisk, altså. Og det at det skjer oppi den tida her er sprøtt. Og gjør meg igjen bare så ekstremt takknemlig for at jeg får gjøre dette her. Mm. Og hva er planene videre? I dag? Eller for musikken. Eller. I dag er planen bare å feire hjemme. Og på sikt så er jo planene veldig usikre. Alt er kastet opp i lufta. Jeg tenker på bandet, crewet mitt, musikkbransjen som helhet. Det er tøffe tak. Og jeg prøver bare å være positiv oppi alt. Og følge reglementet. Og jeg gleder meg til å komme i gang med låtskriving og musikk så snart som mulig. Vi går tilbake til frisør.